Det som skjer, trekampen, det er tre konkurranser som du har gått gjennom. En teorioppgave, en hemmelig oppgave, og sist, men ikke minst, en hinderløype. Det startet veldig ujevnt med at det var ett lag som toppa, både hemmelig og teoretisk. Og dette laget fikk da en ekstrem fordel. Uheldigvis så skårte dette laget litt dårlig på den siste hinderløypa, og derfor så ble det seier til inkompetent topplag! Høyland! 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 Gi dem en god applaus mens de går av scenen! Hey, guys.